Hallo alle sammen, dette Monsi, og jeg vil bare aller først si godt nyttår til alle sammen. Velkommen til 2013, holdt jeg på å si. vi har nå passert 2013. I dag er det 1.1.2013, og ja, det føles ut som det er en helt annen verden. Neida. Men ja, jeg vil bare si godt nyttår. Dette blir en sånn godt nyttårsgreie. Og som dere ser i bakgrunnen, så er det noe litt annerledes enn det pleier å være. Det er litt sånn 2012 variant, holdt jeg på å si. Nei, det er litt MV3. Jeg er litt lei BO2, eller det har blitt litt mye av det. Så jeg tenker litt på MV3, og jeg har spilt litt MV2 også. Og jeg synes det er utrolig moro å komme tilbake til det. MV3, det jeg har spilt det nå veldig mye de siste dagene, og jeg synes det er utrolig moro. Prøver å få noen sånne sniper-feeds og sånn, for jeg digger å snipe på MV3. Så jeg prøver å få noen sånne klipp som jeg kan, hvis jeg får nok av det og sånn, så prøver jeg å sette det sammen da, for jeg har lyst til å prøve å redigere noen montasje og sånn. Så ja, dette gameplayet, det er 30 kills og 4 death på Village, heter det. Altså, for det som er nye, så jeg har BO2, jeg pleier som regel å legge ut Black Ops 2 videoer. Men jeg tenkte bare noe nytt. Jeg har også sånn 15 veldig bra klipp på MV3, på theater moden min, som jeg ikke fikk brukt før BO2 kom. Så det ligger fortsatt masse der, som for eksempel den her da, 30 og 4 på Free For All. Dette er en av de første rundene mine på hele MV3-karrieren, holdt jeg på å si. Eller jeg er i Prestige 1 i level 21, tror jeg. Eller jeg er litt usikker faktisk. Men det er en av de første matchene mine på hele MV3-karrieren. Og ja, så dette er veldig lenge siden. Det var sånn nesten med en gang det kom ut. Så vet dere det, så det er ganske gammelt. Ellers så jula, den begynner å egentlig bare bli ferdig. Den begynner å miste den julestemningen. Snøen smelter veldig mye borti her, og når jeg sier borti her, så er det liksom da Drøbak, der hvor jeg bor. Det er nå bare asfalt på veiene, det er ikke noe snø som ligger der, det er, ellers så er det bare is som ligger rundt omkring. Så det er veldig farlig å gå rundt her, det er lett å skli og sånn. Men ja, så mister litt julestemninga. Vi har fortsatt juletre oppe, men det går vel snart ned, tenker jeg. Jeg vet ikke hvor lenge vi pleier å ha det opp engang, jeg. Jeg har ikke fått stått på noe ski, eller slalom, eller akt, eller noe sånt enda, så vi får nok prøve å komme til trekkekorkeren, ja, et eller annet noe sånt. Det er sånn, i Oslo så er det sånn, det er hvor du kan stå på ski og ak og litt hardt. Det har ikke blitt en veldig spesiell vinteren eller jula for min del, for det har ikke skjedd så mye, liksom. Jeg pleier jo som regel å være mye ute og ake, stå på ski og sånne ting. Men det har ikke blitt noe av det, holdt jeg på å si, i år. Men det er jo en god grunn for det da, men denne vinteren da. Så det er litt trist egentlig. Men og nå blir det jo dårlig med aking og sånn her da, i min by. For det her er jo, her er det ikke noe snø. Det har regnet de siste dagene, og det er bare masse dritt, egentlig. Jeg synes det er litt synd, men det passet liksom akkurat da. Snøen, den kom utrolig sent. Eller den kom noen dager før jula, altså julaften. Og nå begynner det å gå bort da, så det passet liksom akkurat. Og jeg synes, på en måte synes jeg det er greit også, for jeg synes jeg har blitt såpass stor på en måte at jeg ikke driver og løper rundt i snøen hele tiden og sånn. Jeg synes det er litt greit, for det er litt irriterende å gå til skolen og sånn, med all den snø som er så tungt å gå opp. Jeg har sånn oppover bakke, og det blir glatt og, ja, i det hele tatt. Ellers, så jeg føler jeg sier ellers veldig mye. Det er noe jeg har, som jeg sier, automatisk. Men det er skole i morgen, så det er dritt. Det ser jeg ikke frem til, men ja. Så da er liksom juleferien ferdig, og da mister man enda mer julestemning. Greit, men da tenker jeg sier takk for meg, og så får jeg håpe dere får et flott år i 2013. Skriv også litt grann høydepunkter i hva dere har gjort i 2012, og så snakkes vi. Ha det bra!